Det er greit å vite. Jonas Oppøyen, ble en deilig seier her til dag. 4-1 og 3 deilige poeng. Ja, stemmer. Vi hadde en bra match i dag. Vi slapp ikke til så mye og var ganske effektive, så da vinner vi matcha. God statistikk mot Frisk Aske så langt i sesongen. Ja, det stemmer. Vi har vel 3 på dag nå, så det er veldig bra. Men disse 3 poengene, hvor viktige er de med tanke på tabelledelsen som man sitter seg rundt? Ja, det er jo knallviktig. Det er så jevnt opp i toppen at hvert eneste poeng teller, så det er klart at det er veldig viktig med de 3 poengene i dag. Men du skårer ut på her du også for 2 mål som ikke blir godkjent, og så kommer du med den siste og setter den deilig og setter spikeren i kiste. Ja, det var ordentlig følelse. Det er lenge siden jeg har skåret nå, så da føles det ekstra godt å sette den. Og det er kanskje ekstra, ekstra bra at jeg er nå på tampen av en periode som har vært litt tøff, og så har det gått opp igjen, og nå er det liten tid til neste kamp, så det er avslutt en god følelse. Ja, selvfølgelig. Nå går vi inn i et landslagsopphold med en god følelse, så trener vi bra i oppholdet, og så er vi klare igjen til... Det er vel et par matcher før jul i oppholdet også. Sparta venter 18. på bortebane, men hjemme storkamp 20. desember, da kommer Storhamar på besøk. Surt resultat i Hamar forrige gang, revansjelysten da? Ja, klart det. Vi får prøve å ta dem hjemme denne gangen. Det må vi prøve på. Men da er det bare å nyte denne 3-poengeren, tygge litt på karamellen, og så være klare til kamper etter opphold igjen. Det er det. Det skal vi gjøre. Takk.